Fuck off. Okay, whatever. Boom. Boom. E. Boom. Jed North Team. Jeg på Jed North Team. Jeg klarer ikke å si det engang. Det faen meg helt sykt. Jeg vet da faen, ass. Jeg like overrasket som meg selv. Tror jeg. Kaos. Jeg i hvert fall en Jed North Athlete nå. Jed North Apparel, de har helt sykt fete klær. Det er dritkult å være med på å kunne spre et så jævlig heftig klesmerke, ass. Og fy faen for noen atleter de har på teamet allerede, ass. Helvete, jeg tror jeg merket det, eller fant ut av Jed North, av Carlton Loth. Han har faen meg sick fysikk. Boom. Satan, jeg har mye energi og jeg blir varm. Så jeg tenker jeg bare... Ja, men... tid for å åpne. Jeg skal bare sjekke at jeg filmer. Fordi... når man gjør sånne videoer, så har man liksom ett forsøk. Fordi du kan ikke åpne den pakka her to ganger. Det blir for mye. Det er ikke bra, ass. Heftig. Nei, så... sponsorshipet funker sånn at jeg kan gå på nettsiden deres hver måned og bestille klær. I bytte mot at jeg fremmer de, eller legger ut bilder på sosiale medier, eller videoer, eller whatever, tagger de. Det er den første jeg bestilte, det er en t-skjorte. Heftig shit. Så jeg lurer på om vi bare skal prøve en sånn transformation-greie, hvor jeg bare sitter her, og så gjør jeg sånn her, og så akkurat når det skjer, så har jeg på meg blå t-skjorte, helt ut av det blå, jeg vet at søren også skjer en gang. Faen, jeg glemte den effekten, ass. Jeg vet ikke. Har jeg på meg blå t-skjorte, ass, helt ut av det blå, jeg vet at søren også skjer en gang. Hva faen skjedde, bro? Hva faen? Ja, men første t-skjorte. Den har sånn, hvis du ikke har sixpack, så har den liksom tenkt på det, for den har sixpack her, ass. Den sitter jo så godt som faen, den passer armene mine helt perfekt. Og the ultimate test, vil den holde to digre, massive, fantastiske, humongous, svære armer? La oss teste det. Nei, jeg bare kutter. Men kaos, den funket som faen da. Heftig, altså. Jeg må nesten ta meg en tur og se meg i speilet, fordi jeg ser ikke en dritt. Det er dere som ser, jeg ser ikke. Jeg er ganske svaksynt, men det er ikke grunnen. Hva, altså? Å, fy faen! Du, den var heftig, altså. Alright. Første pakke unnagjort. Første pakke, første ting unnagjort. Og jeg likte den som faen. Vi mover on. Nå må vi bare dunke oss på brystet, og så bytter vi t-skjorte eller noe. Faen, jeg glemte kapsen. Oi faen, jeg skiftet t-skjorte jo. Men det er den andre. Eller den andre, ja den andre. Det er helt samme, bare i grå, for jeg likte den fargen der som faen. Det som er kult med det er at det er ikke bare vanlig blå og grå farger. Det er liksom sånn texture. Texture. Minecraft texture pack. Men det er sånn texture nedover, så det ser jævlig heftig ut. Så det her ser ut som sånn... Et faen er stein, du ser det som faen meg The Rock bare du tar den på, altså det blir mahusiv. Skjønner du hva jeg mener? Også hvis du er litt chubby lubby hubby bubby da, sånn som jeg er på den bulken her, så er det sånn, man ser det ikke fordi den henger bare rett ned, og du skjuler for liksom den svære påsen da, som her på. Så jeg tenker vi skifter en gang til. Eller, det blir ikke siste igjen, det hørtes ut som det var siste gang. En gang til, sånn på liksom den måten der. Jeg kan ikke si det, vet du faen, er jeg fucka eller? I'm rarted, boys. Ok, så nå tenker jeg vi skal bare knipse. Nei, fuck det der, jeg bare skifter, altså. På, ass. Hva faen skjedde der? Jeg prøvde å ta med den andre, og så bare forsvant den her på. Jeg skjønner ikke, men fy faen så deilig den var. Altså, meg og klær, det trengs to ting for at jeg skal like klær. Det er... Et sek, så skal jeg bare sjekke om du filmer. Hei, ok. Jeg filmer telefonen, skjønner jeg. Jeg skal kjøpe meg kamera etter hvert, men... Akkurat nå, så skal jeg ikke kjøpe meg kamera. Når det kommer til klær, så er det to ting som har noe å si for meg. Det er
hvordan de ser ut og hvordan de føles. Og det er egentlig, hva faen mer skal man be om da? Er ikke det som alle tenker? Så når det kommer til alle i hele verden, så er det to ting som gjelder, og det jeg har sagt da, Dukaos, vi prøver neste ting. Fy faen, jeg kan bevege meg i den. Ja, jeg skal bare gå og sjekke den ut da. I speglet. Åh! Nei, den var heftigast. Fy faen, den var heftigast. Fy faen, den var heftigast. Og vet du hva som er enda mer heftig? Det er håret mitt, ass. Det er dritkaos, bro. Ok. Nå kommer vi til en singlet. Den er drit... Det er sånn, hvis du vil fremme et merke helt sykt, hva gjør du da? Oi, faen, jeg skrudd av lyset. Vent da. Da putter du merkenavnet på hele driten, ass. Fy faen, jeg synes det er så jævlig heftig, ass. Drithøftig. Og jeg flekser ikke det hele tatt. Sånn her liksom er det bra fleksvinkel. Ja, ok. Oi. Faen, jeg koka en bag også. Ok, neste ting. Ja, det er bare å sjekke ned i speilet først. Ok, neste ting, det er en svart... Nei, blå shorts er det, faen. Blå shorts. Nå skal jeg... Er den blå? Jeg er litt fargeblind nå, skjønner du. Svaksynt og fargeblind. Vet du hvor bra kombo det er, eller? God. Nå tar jeg med kamera, og så bare kjører en liten switcheroo over hit. Boom. Her ser dere shortsen. Booty check. Smack. God. Nei, men den var drithøftig, ass. Det beste med den, fordi liksom, den her er helt blå, eller svart, eller whatever, den er helt farge. Svart er ikke en farge engang. Men det som er kaos, det er hvordan den sitter på kroppen. Den er sånn, du kan sjekke leggensene dine på minisekunder, altså, nanosekunder. Jeg kødder ikke. Så er du ute etter shorts, så er det... Faen meg, og så har jeg, så, ikke sant, og så kan du liksom kjøpe denne da. Ok, neste ting som jeg har er boksershortser. Fordi jeg trenger, åja faen, jeg hadde helt glemt det, så jeg har en til t-skjorte, den skal jeg prøve med en gang. Så tenker jeg bare vi gjør en liten sånn, vent da, vent nå, hvordan skal vi gjøre det her? Hvis jeg liksom vrir den dit da, ok, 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 kaos, kaos. Jeg sitter sånn, og så vrir jeg den. Oi, faen. Tok det på feil, altså. Faen. Du! Når du bare har lyst til å flekse alt, altså, begge nipplene out, liksom. Get them titties showing. Ja, men faen for en farge, altså. Jeg elsker beige. Eller beige-brun, da. Som bæsjefarge. Det er så heftig å kunne bære bæsj, liksom. Men dritheftig. Jeg skal ta en titties speglet. Here we are. Den tåler faen meg bicep flex, ass. Det hadde jeg aldri trodd sett for meg, eller... Åh, faen! All in all. Jeg er dritfornøyd med klærne, ass. Fy faen, jeg kunne ikke håpet på noe bedre. Det var heftig. Jeg gleder meg til å prøve flere av klærne deres. I dag kan jeg faktisk bestille flere. Det tok litt tid før klærne kom. De er jo... De blir jo ikke sendt fra Norge til Norge. De blir sendt fra utlandet. Hæ? Åh. Jeg har glemt... Jeg glemte den her, altså. Andre ting jeg glemmer. Seriøst, Ferdinand. Hva faen er det du driver med? Husker du ikke hva du har bestilt? Eller en taper? Og så har vi den siste. Som jeg skal prøve nå. Nice. Ja, samme som den beige. Litt mindre merkebare. Ja, eller den er ikke helt lik den beige. Ja, den er ikke helt lik. Men den er ganske lik, da. Ganske lik den beige. Bare grå. Grå er fette, så det også. Jeg liker sånn... Jeg liker egentlig jævlig godt nøytrale farger. Sånn, eller nøytrale farger, hva er det i det hele tatt? Men ikke så jævlig flashy farger da. Sånn som svart, hvit, beige, brun. Det siste jeg har bestilt er boksershortser. Fordi... Egentlig bare fordi jeg trengte boksershortser, og... Er det boksershortser i det hele tatt? Ja, det er boksershortser. Jeg trenger ikke å vise dem på, men jeg kan vise dem av. Det hørte sykt ut, for jeg skal ikke stå naken foran kamera, liksom. Ikke at jeg aldri har gjort det før på hele Instagramen min, men kaos. Boksershorts. Jeg må ha svær boksershorts, for jeg er en thick ass. Den andre, grå. Altså, jeg vet ikke hvorfor jeg viser det her.
Jeg har slengt klær rundt i hele sofaen her, og må rydde opp. Jeg håper dere syns, jeg håper dere fant noe kult, og syns det her like gøy som meg. Sikkert ikke, det jo... Nei, faen, det jo meg som men ja. Jeg håper det var interessant å se på. Selv om dere faktisk sitter og ser på en mongoloid. Jeg vet ikke, ass. Hva skal jeg si for noe? Heftig klær. Check out Jed North. Check it, check it, check it, check it, check it. Check ut Jed North. Check ut, faen, jeg klarer ikke å snakke på norsk her engang. Check ut Jed North. De har heftig klær. Det her er liksom, vet faen jeg, 2% av det de faktisk selger. Fordi de har mye forskjellig, de har mye forskjellig heftig klær. På nettsida si. Jeg håper alle sammen har en jævlig fin dag, en jævlig fin uke. Det er fredag, så hva skjer da? Heftig klær. Det er dritstort for meg i hvert fall. Det er dritstort for meg. Jeg synes det er heftig som faen. Heftig klær. Ja, faen, dere bryr dere ikke. Vi snakkes. Pow!